Hallaien, ja. I dag står vi og hutrer med inngangen til Nygårdsparken. Ja, hvorfor gjør vi det egentlig? Jo, for i dag så har jeg veldig lyst til å fortelle dere om den store Bergensutstillingen i 1898. En fantastisk utstilling som spesialsamlingene har mye av arkivet etter, og et kjempestort bildemateriale. Da har jeg veldig lyst til å fortelle om det som har vært en utrolig opplevelse for folk på slutten av 1800-tallet. Her ser dere hovedbygget til Bergensutstillingen i 1898. Det er jo helt fantastisk. Dette bygget de opp, og rett etter utstillingen på nyåret 1899 så reiv de hele greien igjen. 11 000 kvadratmeter, bare sånn. Sprengte de i luften. Tårnet øverst der, det ble bare sprengt i luften. Så tenk dere det da. Hvis nå vi står her oppe så ser vi utover. Hele området her ned til sjøen. Deler av Marineholmen, deler av Møhlenpris var med i denne utstillingen. Den var gigantisk. Jeg må selvfølgelig si noe om bakgrunnshistorien her også da. I 1886 så tok Håndverkerforeningen i Bergen initiativet til en stor utstilling. Det skulle være en industriutstilling, det skulle være en fiskeri- og en landbruksutstilling. Og ulike komiteer arbeidet jo med dette gjennom en årrekke. Og det ble søkt om penger, og det ble gitt ganske mye tilskudd. Men utstillingen den vokste og vokste da, fordi at interessen var enorm. Og når man begynte å sende ut utstillingsinvitasjoner, så ble den enda større. Så budsjettet ble egentlig gigantisk sett i den tids målestokk. Vi har jo et kjempestort arkivmateriale etter Bergensutstillingen i 1898. Og her har jeg bare hentet frem et par sånne små smakebiter. Blant annet så har vi da byggekomiteen sine papirer som ligger her. Og byggekomiteen var jo masse fine bergensfolk var med. Her så vi Jacques Bull har skrevet under. Kjent bergensk arkitekt. Kjempespennende dokument. Ja, det var også mye diskusjon omkring ulike utstillingssteder. Før Nygårdsparken med deler av Møhlenpris og Marineholmen ble valgt også utstillingssted i årsskiftet 1894-95. Så ble en ny utstillingskomité endelig valgt. Den hadde hele 88 medlemmer og ble ledet av byens mest kjente mann, Christian Michelsen, som var ordfører på den tiden. Og ikke mindre kjent, fetteren hans, senere statsråd Kristoffer D. Lemkuhl, alle kjenner jo navnet Kristoffer Lemkuhl, han skulle lede en sentralkomité med representanter for alle de ulike underkomiteene som hadde ansvar for ulike utstillingsområder. Etter en arkitektkonkurranse uten klare vinnere fikk Jens Kielland jobben som utstillingsarkitekt. I forbindelse med planleggingen av den store utstillingen så fant man i Bergen også ut at man ville lage en permanent utstillingsbygning. Men når denne stod ferdig i 1896, så hadde de jo da for lengst bestemt at utstillingen skulle flyttes fra Byparken, så vi i dag har jo da permanenten stående, til Nygårdsparken. Permanenten fikk jo for så vidt sin hevn, skal vi få lov til å si det sånn da, fordi at den ble jo stående igjen. Og det er det eneste beviset vi har på at det har vært en byutstilling i 1898. Alle de andre bygningene ble jo revet etterpå. Ved utgangen av 1897 så stod utstillingens hovedbygning klar, som jeg var inne på hele 11 000 kvadratmeter. Du kan se selv, det er jo helt fantastisk egentlig. Bygget var reist i sjøkanten, og det skulle også ha en pedagogisk funksjon. Publikum skulle lære seg å tilegne seg den gode smak og bli konsumenter i industrialiseringen og masseproduksjons tidsalder, så professor Ulvund sier det så fint i hans artikkel om denne utstillingen. Hovedbygget som vi ser, det ser jo ut som det er tatt ut av 1001 natt. Den store utstillingshallen hadde da 3 større fløyer, sammenkoblet med en rotunde, så det heter så fint, formet som en stor kuppel. Vi ser jo den der. Byggearbeidet var effektivt, men sannsynligvis må det også ha vært ganske farlig. Selv om det ikke nevnes i utstillingsberetningen, omkom nemlig 2 arbeidere under arbeidet med bygningen.
I tillegg til hovedbygningen så ble det også reist en rekke andre bygninger. Blant annet en hovedrestaurant, en fiskerihall, et folkekjøkken, en kunsthall, en musikkhall og mange flere. Og en av de som jeg synes er jo spesielt morsomme da, det er jo et eget utstillingstårn med elektrisk elevator. Her var jo det da selvfølgelig en fører i fin uniform som fikk folk opp og ned i dette tårnet. Og øverst i parken lå det hovedrestauranten med flott utsikt over utstillingsområdet. Nedenfor lå kunsthallen. I tillegg til bygningene understreket også selve belysningen, det storslagne med denne utstillingen. Man husker på at dette er en tid hvor det er gasslyktene som styrer belysningen i byen, og elektrisiteten var så vidt begynt å komme. I utstillingen så var faktisk alle de hovedbyggene opplyst med elektrisk lys. Bare i ølhallene knyttet til utstillingen fantes det mer enn 600 lamper. Gatebelysningen var nå egentlig det viktigste da. Her var 100 buelamper i 10 meter høye stolper som lyste opp Nygårdsparken under utstillingen. Med lys og bygninger må parken og omkringliggende områder nærmest ha sett ut som en liten by i byen. Det har sikkert vært Soria Moria for de som kom og besøkte utstillingen. Den 16. mai 1898 så åpnet kronprins Oskar og ordfører Christian Michelsen Bergensutstillingen. Åpningen var planlagt at det skulle være ute, så det heter, foran de forsamlede folkemengder. Men på grunn av det dårlige været så ble åpningen flyttet innendørs. Og både kronprinsen og Christian Michelsen talte, og brigademusikken og det såkalte tyske kapell fremførte Adolf Hansens festmarsj i anledning dagen. Etterpå var det selvfølgelig for de fine 4-retters middag for fiffen i den nye hovedrestauranten i utstillingen. Og selvfølgelig både kongelig og bergensadel holdt lange og sikkert spennende taler for dagen. Og etterpå, som jeg hører og ber, så var det selvfølgelig dans. Da reiste man ned i losjen, og så var det dans i losjen til klokken var 2 om natten. Vi har også en protokoll for den 13. jurygruppen. Altså det var jo premier for mye av det som var utstilt. Skal vi se hva de ga premier for da. Her ser vi utstillingsnummer 2008. G. Kohlhoff, synes jeg her står. Og han får gullmedalje for utstoppet fugl og fisk. Ja, jeg må jo selvfølgelig også si noe om selve utstillingens innhold. Den faglige interessen for utstillingen var stor. Over 2600 utstillere deltok. Cirka 1500 i det som ble kalt for håndverks- og industridelen. Resten deltok i fiskeriutstillingen, for det var jo en internasjonal fiskeriutstilling koblet til dette også. Håndverks- og industriutstillingen hadde mange underavdelinger, som en egen husflidavdeling. Det var tekstil- og nærings- og nytelsesmiddelindustrien som var representert i tillegg. Og det var en nasjonal landbruksutstilling med vekt på vestlandske næringer, sånn som for eksempel fruktdyrking og meieriproduksjon. Men her var også utstillinger for turistindustrien og for billedkunsten og med flere. Ja, til og med noen gjenstander fra Fridtjof Nansens polferd som var over en stund før utstillingen var utstilt her. Og selv om det var svenskene som dominerte på fiskeriutstillingen, så var det hele 14 land som var representert her, fra Japan til Tunisia. Og Bergen Historiske Forening hadde sin egen lokalhistoriske utstilling. Denne ble åpnet i Bergen Museums nye lokaliteter. For på samme tid som all den byggingen skjer i byen, så fikk man også bygget de 2 fløyene på Bergens Museum. Og der ble det da utstilt portretter av kjente bergensere, gamle sølv- og gullgjenstander, dreierprospekter. Mye av det gamle bergenske historiske materialet som finnes. Men det var jo på en måte den seriøse delen av utstillingen. Men folk vil jo ha brød og sirkus også, er ikke det sånn? En av de nye og spesielt spennende innslagene i utstillingen var filmfremvisning,
Og her var det badescener fra, fra Milano som var spesielt populært. Og det var visst enda mer populært når de kjørte filmen bakvendt. Det var umåtelig kjekt ifølge det som stod i avisene. I tillegg så var det teaterforestillinger, det var konserter, her var botanisk hage, her var en dyrehage, her var til og med en selpark. Og dette var jo besøkt av et stort publikum. Både norsk og utenlandsk presse rapporterer jo fra utstillingen, og det kjempeinteresse i avisene om utstillingen. Og det gjorde jo at folk gjerne ville komme her til oss, så gjennom hele sommeren kom det derfor stappfulle skip med besøkende til Bergen fra store deler av Vestlandet. Bergen Aftenblad forteller for eksempel om dampskipet Jotunheimen som kommer, og den hadde med seg over 400 utstillingsgjester. De sto under hele reisen, stuede som sild i tønne, og om natten var det selvfølgelig ikke tale om å sove. Så det var relativt populært å komme, og med så mange folk så ble jo også overnattingen tidvis problematisk. Til tross for at utstillingen hadde egen innkvarteringsbyrå, og med en kapasitet på omtrent 500 husrom i ulike kategorier, så var det vanskelig å gi plass til den store folkevandringen som kom til Bergen. Og det førte blant annet til for eksempel at Brennevinssamlaget, som var de som hadde retten til å selge sprit, lånte ut sine arbeiderlokaler til sogningene som ikke hadde fått seg overnattingssted. Selve billettprisene var faktisk ganske rimelige. Meningen var å gi alle anledning til å besøke utstillingen. Dette var jo meningen at man skulle oppdra folk. Derfor var det billig. Vanlige billetter kostet derfor 50 øre, og barnebilletter 25 øre. Men man kunne også få partukort og grupperabatter. I tillegg så fikk både arbeidsgiver og skoler som kunne stille med mer enn 50 besøkende halv pris. Men dette ble jo veldig mye folk ut av da. Så de fine da, de hadde jo sin egen inngang her da. Til spesielle tidspunkt så kunne de fine da betale seg inn og betale 1 krone for å få parken litt sånn for seg selv. Mange arbeidsgivere sendte også sine medarbeidere til utstillingen, selvfølgelig på grunn av faglig oppdatering, men helt sikkert også på grunn av teambuilding, sånn som vi hører i dag. Denne lille mursteinen, det bare avisutklipper fra utstillingen fra Norge. Og det også synes jeg er jo ganske så gøy da. Her fortelles stipendier for fiskere til Bergensutstillingen. Stortinget har bevilget 5000 kroner til stipendier for fiskere til å besøke fiskeriutstillingen i Bergen i inneværende år. Dette er Fedrelandsvennen som skriver. Men det fantes fiskerstipend, det fantes gårdbrukerstipend, det fantes håndverkerstipend for de som ville komme til byen og være med oss og se på det siste innen utviklingen. Og ja, vi hører om at det kommer grupper helt fra Göteborg på reisestipend. Så dette har jo vært en stor begivenhet. Men det største var likevel en musikkfestival som ble arrangert etter Edvard Griegs idé. Og norsk musikk sto på repertoaret, og på åpningsdagen skal over 4000 tilhørere ha vært til stede. Og ifølge BT så var denne konserten da en udelt suksess. En av de musikalske nydelser som man sjelden får oppleve, ble det sagt. Og resten av festivalen var også en suksess. Hver eneste konsert av de 6 påfølgende hadde mer enn 2000 besøkende og proppfullt hus hver gang. Men her var jo også selvfølgelig kritikk, som det alltid er. Og det er jo, nær sagt, som vanlig Kristiania-musikken som kritiserer da. De følte seg litt forbigått av Edvard Grieg. Til tross for kritikken så var det nettopp denne festivalen som var inspirasjonskilden og forbildet og festspillen i Bergen kom i gang i 1953. Det er litt spennende. Vel, 2. oktober 1898 var det hele over. I hvert fall så ble den både en besøks- og økonomisk suksess, og skulle siden bli fulgt av lignende arrangementer både i 1910, i 1928
Og en planlagt utstilling skulle også være i 1940, men den ble avlyst på grunn av krigen. Vel, etter utstillingen så ble hele utstillingen revet. Tenk dere, de bygget dette her opp fra 1896 til 1898, så rev de det året etter. Det er jo helt vilt, egentlig. Kuppel til hovedhuset ble da noe av det siste som ble revet. Den ble sprengt på nyåret 1899. Men allikevel det skulle ta nærmere 2 år før parken var tilbake i, hva skal vi si, fordums glans.